skal på rad på 16. Harre står higher. En fin spray der. Fortatt ut fire stykker der. Og ta racen. Så får vi i hvert fall noe MV på killa. Får to stykker der, MV. Tre, fire. Herregud, MV. Kan noen stoppe denne gutten? Og mange mann mot seg. Får tatt ut Becker. Får du P på? Det faktisk hans. Og han spinner rundt. Nei, Marcellus får tatt ut to stykker. Ja, får tatt ut halshøy. Det to fine kills. Det nydelig av Marcellus som har fått fire. Oi, oi, oi. Det utsett til Marcellus. Ja, det veldig pent.